Vi bare sitter her litt, vi. Fått og skremte dere ikke bilder for den stakkars dame som egentlig skulle få lov til å ta bilder av oss. Dere blir jo så rare med en gang fotografene kommer. Ja, sånn er det. Hvorfor det? Kan du utdype, Jonas? Hæ? Nei da. Det vanskelig å få noe fornuft ut av dere. Det liksom meningen, det. Jonas, hvordan synes du det gikk i dag? Litt for deg. Nei, altså... Tatt i betraktning... Ok, det gikk bra. Hva synes du om at øret røk ut? Nei, du vet... Sånn... Tatt i betraktning... Så... Ellers da? Pleier samtalen å gå så trått? Ja.